Yeah. It doesn't work, man. Oh, hva? Du teleporterer bort på min skjerm? Ja. Altså, vi kan slå hverandre med pistoler? What the fuck was that? Skjer det det samme som jeg skjer? Det bare... Ja, man, du bare... Ikke rom. Jeg fikk faktisk politiet meg for å gjøre det der.